Har du noen gang kjent at du venter litt med å leve, som om livet starter senere en gang? Real life is what happens when you are busy making other plans, skrev John Lennon en gang. Her er dagens affirmasjon. Jeg er her i mitt eget liv akkurat nå. Jeg slipper å vente på et bedre øyeblikk. Det jeg lengter etter begynner i dette øyeblikket. Fordi vi mennesker er flinke til å utsette livet. Vi tenker at vi skal leve mer når ting faller på plass. Men livet venter ikke på at alt skal bli perfekt. Det skjer midt i det som er, også i det uferdige, det rotete og det ekte. Og kanskje det er nettopp der magien ligger i de små øyeblikkene vi vanligvis haster forbi. Når du stopper opp litt og er til stede, så bør du merke at livet allerede er i gang. Ok? Ha en vidunderlig dag. Så ses vi.